vi har akkurat nådd en topp, ca. 10 minutter siden, så vi ser en svak nedgang nå i vannet. Det ser ut som at det skal gå fint. Hvordan har beredskapen vært her i dag, med tanke på det dere hadde i landet? Nå hadde vi et forvarsel eller en prøve i natt. Ut fra de målingene som vi hadde fått, så skulle det bli cirka det samme som vi hadde da. Og da hadde vi allerede lagt ut en plåkvern og sånt. Sier bak deg her at vannet har gått over bryggkanten. Har det fått noen større konsekvenser enn det her? Nei, vi er her på det laveste punktet. Nå flyter det litt grann opp i grunnen innover bryggen, men